I film 3 skal vi vise hvordan du tar kontakt med de du skylder penger for å få oversikt over gjelden. Det kan føles rart å ta kontakt med kreditorer for å få vite hvor mye penger du skylder dem. Paul har flyttet flere ganger, og det har sluttet å komme inkassokrav. Han tenker at de forskjellige firmaene kanskje har gitt opp å få tak i pengene. Stemmer det at gjeld blir foreldet? Det hender sjelden at krav blir så gamle at kreditorene ikke lenger kan kreve å få pengene tilbake. De fleste krav havner hos inkassoselskapene, og de er eksperter på å kreve inn penger. De aller fleste krav blir ikke borte. De øker med stadig mer renter og gebyrer så lenge du ikke gjør noe. Hvis det slutter å komme purringer, er det vanligvis fordi du ikke har gitt beskjed om at du har flyttet. Det er ditt ansvar å sørge for å få posten din også til fengselet. Noen kreditorer kan velge å ikke bruke tid på å kreve inn gamle krav som er små, men de aller fleste krav blir altså ikke foreldet. Dette er den viktigste grunnen til å ta tak i gjelda. Gjør du ingenting, blir den bare større og større. Når du tar kontakt med kreditorene, trenger du personnummeret ditt og adressen du vil de skal sende til. Når du setter i gang, må du vite at det vil komme mye post som du må åpne, lese og gjøre noe med. Siden Paul ikke har tatt vare på noen papirer, må han kontakte alle han skylder penger. Det han gjør først er å skrive en liste over det han husker. Han vet hvilket mobilselskap han har, hvem han leide leilighet av, og at han har noen gebyrer for sniking, for eksempel. Pauls kontaktbetjent har hjulpet ham med å finne telefonnumrene til de selskapene han tror han skylder penger, og nå ringer han sin egen liste og listen du finner i boka og oppslagsheftet. Det tar tid, for de fleste kreditorene vil at man bruker internett, og det har han ikke tilgang til. Fengselet tillater heller ikke at noen ringer til ham, så de kan ikke ringe tilbake. Derfor må han sitte mye i telefonkø, og det tar flere uker å få full oversikt. Når du skal ringe for å få vite om du skylder penger eller ikke, er det noen enkle ting du må huske på. Sånn kan en typisk samtale være. Hei, det er Paul Smith som ringer. Jeg lurer på om dere kan sjekke om dere har noe registrert på meg. Ja, det kan jeg gjøre. Har du saksnummer? Nei, men kan du slå på personnummeret mitt? Ok. Det er 130882 13131. Bare litt øyeblikk. Jeg ser at du har 2 krav hos oss. Ok, hva er det for, og hvor mye er det? Det er et krav fra Sporveiene på 3400 kroner, og så ser jeg et her fra Mobil AS på 9120 kroner. Ok, kan du sende utskrift i posten? Jeg kan sende det på SMS eller e-post hvis du vil. Du, jeg har ikke tilgang på mobil og internett, så det er best med post for meg. Dessuten så trenger jeg kopi av kravsgrunnlaget. Ok, hvilken adresse skal jeg sende det til? De fleste kreditorene reagerer positivt på at han ønsker å rydde opp. Etter hvert strømmer det på med brev til fengselet, og Paul begynner å sortere kravene og føre dem inn i gjeldsoversikten. Espen drømmer om en ny start. Han har fått et møte med sosialkonsulenten i fengselet og forteller at han har hørt at alle som kommer i fengsel får gjelda sletta ved å slå seg konkurs eller noe. Men er det mulig? Mange tror de kan slå seg personlig konkurs, men dette er ikke noe personer kan velge for å bli kvitt gjeld. For noen er det mulig å få slettet hele eller deler av gjeld, hvis noen krav er oppfylt. Er gjeld uoverkommelig, kan namsmannen hjelpe deg med å søke om en samlet løsning som heter gjeldsordning. Den skal inneholde absolutt alt du skylder til alle kreditorene. Det er ganske strenge krav. 1. Det er forholdet mellom størrelsen på gjeld og hvor lite eller mye du kan betale som avgjør. Det viktigste kravet for å få gjeldsordning er at du ikke vil kunne betale tilbake på mange, mange år, kanskje aldri. 2. Mesteparten av gjelden må ikke være ny. 3. Det er vanskelig å få slettet gjeld etter straffbare handlinger, som bøter og erstatninger. Men jo eldre denne gjelden er, jo større muligheter er det for å få en gjeldsordning. 4. Bidragsgjeld, skatte- og avgiftsgjeld er det også strenge regler for. En gjeldsordning varer normalt i 5 år. Da betaler du ned på gjelden med alt som er igjen etter at du har trukket fra utgifter til bolig og livsopphold.
Du kan få gjeldsordning også om du ikke har noe å betale med. Svært få får gjeldsordning mens de sitter inne, og normalt får du det kun én gang i livet. Etter å ha hørt Espen fortelle at han tror han har rundt 260 000 i gjeld, sier sosialkonsulenten at det ikke er sannsynlig at han kan få gjeldsordning. Han er ung, har store muligheter til å få en jobb, og har trolig ganske mye ny kredittkortgjeld. Men før hun kan si noe mer sikkert, må han få full oversikt over gjelda si. Det er Per i full gang med. Per har tatt vare på alle regningene, men han har ikke åpnet dem. Han spør moren sin om hun kan hjelpe til i starten. Når han åpner og sorterer alle konvoluttene, finner han ut at de fleste av brevene er purringer på de samme kravene. Han følte at han skyldte penger til ekstremt mange, men det viser seg at det bare er 8 kreditorer. Han setter opp en liste som viser hvem han skyldte penger til opprinnelig, når kravet er fra, og hvor mye det var til å begynne med. Så skriver han hvilket inkassoselskap som har overtatt, og hvor mye mer det er blitt til nå med renter og gebyrer. Nå har han oversikt. Han får seg faktisk en positiv overraskelse. Han skylder 100 000 kroner mindre enn han trodde. Han skal nå begynne å sette opp et budsjett, men imens skal vi se hvordan det går med Espen. Espen tror han vet hvem han skylder penger. Det er familien, kredittkortet, telefon og noen til. Han har ikke lyst til å ringe mobilselskapet fordi han har prøvd før. De nektet ham å kjøpe mobil på avbetaling, og han skjelte ut saksbehandleren. Han føler seg svartelista. Finnes det svartelister? Ja, men det heter ikke det. Det heter betalingsanmerkninger. Espen er registrert som en dårlig betaler, og det er derfor han ikke får kjøpe den mobilen. Har du en eller flere betalingsanmerkninger, kan du bli nektet kredittkort, å kjøpe på avbetaling eller å få abonnement. Det som er fint, er at du også kan bli kvitt betalingsanmerkningen igjen. De som jobber på kundesentrene er også mennesker. Dersom du er ufin eller kommer med trusler i samtale mot en kundebehandler, vil det komme opp et rødt flagg ved navnet ditt neste gang du ringer. Da vil du starte med et ganske dårlig utgangspunkt når du skal forhandle om gjeld. Hvis du blir sint, bør du avslutte samtalen på en høflig måte og ringe tilbake senere. Går ikke det, kan du skrive et brev i stedet. Espen velger til slutt å skrive et brev til inkassoselskapet og få svar med oversikt over hva han skylder i kredittkortgjeld. Han blir sjokkert når han ser hvor mye mer de skal ha enn det han faktisk har brukt. Det er fordi gjelda har økt med renter, gebyrer og rettslige omkostninger. Makser du ut et kredittkort og låner 30 000 kroner til 25% rente, blir det mye penger å betale tilbake. Betaler du ingenting på 5 år, vokser de 30 000 du lånte til over 90 000 kroner. Og det er mer enn 3 ganger så mye som du lånte. I tillegg kommer purregebyrer og rettslige omkostninger. Da er de 30 000 du lånte plutselig blitt over 100 000 kroner. I neste film skal vi se hvordan du setter opp et enkelt budsjett.